Mjøsa, ca. 10. oktober er det der. Og som dere ser, relativt ok forhold. Da blir det helt sikkert årets siste kajaktur. Og den foregår på Mjøsa, under igjen helt sykt bra forhold. Det har vært en bra høstsesong. Som dere ser i bakgrunnen her, så har Knut og Kari kjøpt seg kajaka. Og jeg får da låne Kari sin. Så vi skal padle rundt Helgøya. Jeg synes du sliter med å holde balansen. Bra tur! Veldig bra. Ja, Reista. Da har vi avsluttet den første turen for oss begge to ever med oppakning. Hvordan har det funket? Yes, det har gått veldig bra. Det hjelper veldig at det er helt speil på vannet. Ja. Blikk. For vi kan ikke skylde på kraftig vind og jævlig forhold. Jeg tror det er helt greit at det er ganske flatt. Ja. Så kajaken virker god og stabil. Den, ja. Vet ikke hvor mye kilo vi har hver, 20-30-20 kilo i hvert fall. Noe sånt, noe sånt. 25 kilo, ja. Pluss V. Pluss V, ja. Jeg vil bare takke Kari, det er hennes, ja. Hennes båt jeg bruker. Ja. Og nå er det bål og rødvin. Ja, det tror jeg. Ja. Og vi er fortsatt på Mjøsa, Knut. Det er vi. Og ifølge våre landlige eksperter så er det ca. 0 grader. Det er i hvert fall sludd i høyden. En padling på Mjøsa, på sitt beste. Yes, nå er vi i land. Ja, nå er vi i land. Ble hustrig på slutten. Og for oss som skal flytte til Hamar, det gjelder både dere og oss, skal vi vel si at Hamar er mye bra. Blant annet ideelle forhold for kajakpadling. Nå er vi på grensa.